Jeg tror den første pause der oppe synes jeg er en god anledning til å ta en titt på hva som egentlig rører seg her på gulvet I første etasje, hvor det spilles overalt rundt oss. Hvis dere blir med på en liten tur, så kan vi jo starte denne veien her. Bli med her, fordi her ser vi at det spilles på alle bordene som vi går forbi. Og alle disse bordene spilles jo da, altså No Limit Hold'em på. Men ett bord, som vi har sett tidligere, som vi kanskje kjenner igjen, det helt bakerst her, for her ser vi Vilde Fagerbakk sitte. Dette jo da samme bordet som vi hadde på TV for ikke så alt for lenge siden. Og det vi ser her jo at det mangler et navn. Ved siden av Vilde Fagerbakk I sete 2 så satt jo I sted Jon Arne Riise. Mannen som sitter her nå, han ikke helt lik. Han har tatt over plassen, og det betyr jo da at Jon Arne dessverre ute. Det hørte ryktes at han bløffa inn I en pott med tress mot denne mannen som står ved min side. Han hadde S-høy, møtte på en tress, stemmer det? Nei, par I ti. Et par I ti, det var egentlig et hero call fra mannen I sete 3. Jeg vet ikke om det var erfaring at Jon Arne Riise han har fyrt litt løskrutt tidligere på dette bordet, men I hvert fall, vi en mann mindre. Det vi ikke færre jo da Jon Kyte, som fortsatt holder stand her fra Small Blind for øyeblikket, og bygges det jevnt og trutt? Ja, jeg bygger bra frem til forrige hånd. Da kastet jeg S-knekt. Han hadde S-knekt, lå to S I bordet, og han satt med all inn. Trodde på han, men vi hadde choppet, hadde synt. Sånn gikk det. Følte du deg sterk med S-knekt, eller tenkte du bare at her pusher vi han av? Nei, ville bare ha meg. God stemning her, hvertfall. Jeg tenker vi fortsetter litt videre her. Det fryktelig mange bord det spilles på. Hvis vi bare skuer utover lokalet, så ser vi jo da en liten følelse av hva som Husk, dette jo ikke eneste stedet det for øyeblikket spilles. Kan jo også bevege oss ned for å se. Her var det ikke noe interessante potter, så vi fortsetter videre nedover veien. Samtidig så kan vi jo ta en liten prat her borte. Sånn, her skjer det et eller annet som vi ser ganske ofte på disse pokerarenaene. Her det en av gutta som har tenkt at litt avslappning, det på sin plass. Tar en liten pausemassasje, og da kommer jo selvfølgelig også buttonbudet når vi på pausemassasjen. Det standarden vi prøver å påstå. Og henger det sammen med... Ja, det kommer I hvert fall en flopper, vi kan få med oss den når vi inne. Det 7-3-7 med to ruter. Det Small Blind som spiller mot button. Check fra Small Blind. Potten ligger på... Cirka 13 000, og det kommer et bud på 5 fra bøtten. To ruter I floppen her. Får vi også et syn fra Small Blind. Etter hvert så får vi et spares på turn. Ligger altså nå S7-7-3, to spar, to ruter I bordet. Det Small Blind som skal snakke først, han sjekker. Kommer et sterkt bud, 15 000 bys det inn her fra CT1. Kast umiddelbart fra Small Blind. Fikk en live-overført pott også fra sidebordet her. Blir man mer avslappet av massasje I potter, eller blir man egentlig bare litt stresset? Nei, det hjelper jo. Kjetil som altså vinner en pott her fra første posisjon. Vi kan jo bevege oss et hakk bak, hvor vi... Andrea som sitter på CT1, hvordan går det med deg her? Jo, det går bra. Hva spiller du på? 177. Og hva startet du med? 100, så det går oppover. Har det vært noen store potter eller noe annet som har skjedd? Vi kan jo ta en titt på bordet også, fordi akkurat nå så har vi en all-in-situasjon. Fordi nå kommer vi jo til den fasen av spillet hvor det begynner å bli mer og mer action ut der også. Hatt et bud inn på først 10 000, gått over, fått en all-in. Det syn, det S-paret som vises først før vi får opp en AK bak. Trekker altså til ruter, eventuelt en strit I bordet her. Det en konge på floppen som gjør at han får to outs med to konger. Det tre hjerter, det hjelper ingenting, og det blir en otter I bånd, og det betyr at det S-parene som vinner en all-in pot her mot S-konge. Og potten, den I aller høyeste grad ganske kraftfull. Ser ut som han må ut med 81 500 I den potten her, og akkurat det å plukke opp S-ene på dette tidspunktet, det kommer jo fryktelig godt med. Apropos det, Åsne Ruud Iversen, hvordan går det med deg her? Litt tyngre, ja. Men det går, jeg lever, så jeg fornøyd med det. Hvordan har bordet vært?
Bra. Hyggelig. Litt sånn som det skal være på dag 1, synes jeg. Så det, ja, ikke noe å klage på. Det ikke alle som like glad for å komme på TV-bord, er det som eller på en litt TV-innslag her, men det en del av det at når vi har denne walk-and-talken rundt omkring her, så det vanskelig å slippe unna. Litt snubling på meg også, etter hvert så vi beveger oss videre. Vi har jo sett mye til Vilde Fagerbakke I dag på TV-bord og også på et bord I bakkant. En ting jeg kan garantere at med Vilde Fagerbakke så får vi fundamentert og godt pokerspill. Godt pokerspill, det får vi også ofte fra mannen som sitter på bøtten her, Inge Fagerbakke, far til Vilde. Om det like sindig til enhver tid, det står jo klar for å avgjøre. Her har vi I hvert fall fått et oppspill. Vi har fått en kontra til 20 000 fra sete 9. Det umiddelbart. Det har vært et syn fra hijack-posisjonen før det syn... Unnskyld, det har vært et oppspill fra hijack før vi har fått et syn fra Fagerbakke på bøtten. Det har kommet en høyning fra small blind til 20 000. Og det opprinnelig høyner som sitter med en avgjørelse her. 4,5 tusen budet. Han tar tilbake de 4,5 tusen, går etter setongene sine. Og her det slett ikke snakk om noe syn. Han går på igjen til 45 tusen. 45 tusen 20 var budet fra small blind, og så betyr at det en økning på 25 tilbake igjen. Avgjørelse nå for mannen som sitter I siste posisjon på bordet. Se bak sitter med cirka ytterligere 120 000 bak, investert 20, så en totalstack på cirka 140. Spiller mot en stack som litt grann større I CT4. Spennende her, sitter lenge og vurderer denne avgjørelsen. Det godt å få litt innspill fra siden, men det jo altså da Thomas Haverstad som har gått på Hanna S-paret og møter S-kongen. Dette en identisk situasjon som vi fikk på nabobordet da vi fikk en all-in. Det to kløver som mulig å spille på for AK denne gangen. Glimrende situasjon for Thomas Haverstad. Han får to kløver I floppen. Det kommer to kløver I floppen. S-kongen trekker mot kløver, kommer ikke kløver på turn. Det fortsatt et kort som kan ta dette. Det kommer ikke noe på river. S-par står mot S-konge I kløver, og det betyr at det dessverre exit for siste posisjon på bordet. S-konge, det sto ikke nå, men det ble fryktelig spennende med to kløver I umiddelbart på bordet, og det gjør litt vondt når man nesten har vunnet en pott preflopp her, når man ser de to kløverne komme tidlig. Ja, men jeg visste at det ikke kom noe flere kløver. Ja, du visste det? Ja. Jeg trodde alle pokerspillere så spøkelser til enhver tid, da. Nei. Null spøkelser her. Null spøkelser, men også null problem. La oss ta en liten titt videre her. Få en liten siste følelse om det noe mer action på sidebordene som her. Her ser vi at det dras inn en pott fra CT5 etter at han viste frem et mellompar. Litt usikker på hvordan det har gått videre, samtidig som vi ser mye sterke spillere etter hvert som vi beveger oss litt lenger ned I lokalet. Det godt også for de som sitter hjemme og får med seg litt av det som skjer på disse bordene og se noen av lokale heltene. Vi kan jo ta en liten titt til mannen som sitter I åttende posisjon også på dette bordet her. Sigurd Eskeland, vår tidligere pokerpresident som involvert I en pott. Vi skal vente med å snakke med ham til denne potten her over. Det ligger da dame 2-7 på bordet. Kommer et bud fra Niklas Klein som sitter I første posisjon her. Har helt riktig cap på seg med Milwaukee Bucks for øvrig, men det en annen diskusjon. Får syn fra mannen to posisjoner bak, så det Sigurd Eskeland som har en avgjørelse å ta fra storeblind posisjon. Åttende sete på bordet. Budet fra Klein jo da på 7,5 tusen, potten ligger på 23, kommer et syn også fra Eskeland, det betyr at vi fortsatt har en treveispott på dette poret som altså ligger dame 7-2 rainbow, kommer det en hjerte-9 på turn, det hjerte nummer 2, sjekk umiddelbart fra Eskeland, det Klein som sitter med avgjørelsen her I sete 1.
Må vi også poengtere her fra CT3, mannen som også er involvert i potten, at det må være den desidert fineste skjorta som er i spill i dag. Det er, om det gir ekstra bonus, ekstra vilje til å involvere seg i potten, er usikkert, men det kommer i hvert fall et bud på 30 000 chips fra mannen med hjertekonge. Vi skal følge avslutningen av denne potten her før vi kan sette tilbake, men budet var som nevnt altså 30 000 kjetonger. Det er kast fra Eskeland, det er Klein som skal ta en avgjørelse her. Dame 972, to hjerter i bordet. Niklas Tangen Klein som bruker tid her. Gjør det ikke lettere nødvendigvis heller å få live-kommentator som følger hånden når vi er innom på disse sidebordene. Stor avgjørelse. Hvis vi ser bak på jetongstacken til Klein, så sitter han på ca. 85 000. Det er klart at 30 000 sender potten her og fortsatt ikke kommet oss til river. Det er en, kan være en turneringsavgjørelse dette for Klein. Det er derfor han også bruker lang tid på den avgjørelsen. Finner frem jetonger, ser det ut som. Ta i hvert fall etter den. Har en avgjørelse her. Vurderer lenge. Minner om at floppen var rainbow. Mest sannsynlig så er det ikke noe hjertedrag inne på bordet. Og med en... Vi skal snart bevege oss tilbake til hovedbordet her. Jeg må bare få med oss avslutningen på denne ånden. Finne ut hva han velger å gjøre til slutt. Det er jo litt ekstra spenning også når man har disse situasjonene hvor vi ikke ser hullkortene slik som man gjør på TV-bordene. Da blir det at man ofte blir litt låst av hvordan situasjonen er basert på den informasjonen man kjenner. Nå kan man heller sitte og prøve å tenke litt hvordan denne hånden har vært spilt. Hvordan utviklingen kom etter hvert her. Det er i hvert fall en Klein som rister på hodet og viser til slutt opp en S-dame og kaster hånda si her. Det er kast altså til mannen med dagens flotteste pokerskjorte. Tommel opp, da setter vi tilbake til dere der oppe.